Konkurranse skulle vi finne ut hvem som best som nyhetsopplesere og værmeldere. Vi gikk i studio til nyhetskanalen og måtte holde hver vår sending som om den skulle sendes direkte på TV. Ja, og vi fikk ikke utdelt noe manus på forhånd. Ingen av oss ante hvilke saker som kom, og vi fant rimelig kjapt ut at det å formidle nyheter, det litt annerledes enn å sitte her hver fredag. Slik gikk det da vi konkurrerte mot Eli og Carl I. Hagen. Nå står vi altså i nyhetsredaksjonen til TV 2. Velkommen, Carl og Eli. Tusen takk. Hvilke tanker gjør dere om å være nyhetsankere? Vi skal slå dere ned i støvlene. Veldig spennende å prøve seg på noe nytt, men det som alt annet som nytt. Dritnervøst på å begynne med. Dette blir spennende. Dette blir veldig spennende. Vi jo ferske som nyhetsanker vi også, ja. Siden min. Ja, det godt. Tusen takk, like måte. Nei, jeg ikke sikker på om jeg skal ønske lykke til da. Jo, da vi men vi skal slå dere! Det ser jo så lett ut, bare sitte, ha lønn for å sitte og lese opp noen nyheter. Ja, det får vi se da. Dette helt nytt. Og du har mer om utenriks, Harald. Det har jeg, takk skal du ha. I Bagdastan det nå på. Bagdastan! Dette går til helvete. Ja, de får det største problemet med å være alvorlige, fordi de driver jo bare og ler og gliser og erter hverandre hele tiden. Så de, skal jo, ja, de får en utfordring i å være alvorlige. De. Men vi må ikke begynne å fnise der inne. Det veldig viktig at vi holder klare. Ja. Hvis vi får smiletrynet, må vi kvele så godt vi kan. Ja. Det lurt å si selvfølgelig. Når du har sagt noe, så skal vi videre. Du kan ikke ta det om igjen. Jeg kan ikke si, å søren, nei, det sto noe annet der. Ja, nei, det kan du ikke. Du må bare fortsette å gjøre det beste ut av det. Ok, ok. Ok, dette TV 2-nyheten. Hva gjør vi her, vet du, hvis vi har ikke noe i nyhetsavdelingen, gjør vi? Ja, dette er spesielt, altså. Snart kjøring, jeg teller dere ned, og så går vi rett og slett ned, og så går vi i studio i kamera 3. Stand by. Dette TV 2 nyhetskanal. Og vi ønsker velkommen til TV-nyhetene. Vi skal se på hovedsakene våre. God kveld, dette TV 2-nyhetene. Vi skal se på hovedsakene våre. Da det Explorer i kamera 3. Vær så god. De siste passasjerene fra cruiseskipet Explorer ble i natt fløyet fra Antarktis til Chile. Alle de 154 ombord kom fra det uten skader da Explorer støtte på et isfjell fredag. SV vil reformere seksualundervisningen i grunnskolen. I en uttalelse fra landsstyremøtet denne helgen sier partiet at dagens undervisning mangler faglig kompetanse og innhold. Kosovo i kamera 4. De avsluttende forhandlingene om Kosovos uavhengighet starter i dag. I går kveld ankom president Fatmir Sey Diu, Østerrike. I går kveld ankom president Fatmir Sey Diu, Østerrike. Og det internasjonale samfunn. Unnskyld. Ja, hvor har det internasjonale samfunnet hatt? Det internasjonale samfunnet har gitt. Det har vel litt Serbia på første tiden med Semmer, har du ikke i år om å komme til enighet, stemmer ikke det? Jo, møtene denne uken skal være de siste fristen går ut og har slutt til Sonstad. George W. Bush trapper opp sitt diplomatiske engasjement for Midtøsten. George W. Bush sitt diplomatiske engasjement for Midtøsten. Og en rekke arabiske stater har takket ja til å delta. Ok, nå det S50 til vi har overgang med verden. Det var fryktelig. Nå det 10 sekunder til overgang. Går jeg i kamera 3 nå? 3, 2, 1, og da det overgang i kamera 1. Vær så god. Da ønsker vi velkommen til været. Høre hva slags vær vi får i dag. Vær så god.
Søndagens kalde nordvestlige vindfelt fortsetter på mandag, men det gradvis avtagende vindstyrke. Små lavtrykk i Norskehavet og Nordsjøen gir noe vekslende vær i hele landet. Tilskyene i Sogn og Fjordane og mildere kaldere på torsdag. Mildere fredag og lørdag. Tilbake til deg, Harald. Da, Thomas, det virker som vi får lidskiften vær over hele landet. Da sier vi tusen takk for i kveld og håper alle har fått med seg nyhetene som vi overbrakte. Takk for nå. Det sto noe gærent der borte. Det gikk jo ikke så bra midt på der, Nunes. Ja. Så. Hvordan syns dere det var å være nyhets- og værmeldere? Det var jo fryktelig vanskelig. Det var jo helt håpløst. Værmelding ble jo håpløst, fordi vi skulle jo selv styre den der lesemaskinen, ja. Og det skulle Eli gjøre, og det visste ikke hun, så jeg leste de første tre linjene, og så sto de stille. Så måtte jeg jo si til Eli at du må trykke på den gasspedalen der, så vi får denne teksten, pluss at de hadde jo lovet å rulle den der tekstmaskinen en meter nærmere, og det gjorde de ikke, så jeg kunne jo ikke lese. Jeg så jo ikke hva som sto der. Og Thomas sleit med geografien. Ja. Til å kåre vinneren har vi fått med oss tidligere ankermann på TV2-nyhetene, og nå redaksjonssjef for Nyhetskanalen. Gi en stor applaus til Thomas Hentschen! Ja. Ja, Thomas. Dere tester jo stadig folk foran kamera. Hva er det som kjennetegner en god nyhetsoppleser? Altså, det er ikke noe eksakt vitenskap, for det er en del forskjellige ting man ser etter. Men som tre sånn stikkord, så vil jeg si at sånn teknisk utførelse, altså litt hvordan du har blikket ditt i kamera, hvordan du sitter i stolen, hvordan du på en måte bærer deg selv i studio, det er viktig. Så er det selvfølgelig troverdighet, er jo kjempeviktig som nyhetsanker. Det har mye å si. At man vet hva man snakker om, at man har på en måte kunnskap i bunn. Fatmir, Sjur, Amin. Sjur, Amin. Da er det ikke dere dårlig an akkurat nå, altså. Vi la jo inn noen små feller her, da, det skal sies. Så det hører med. Det siste kriteriet er det vi velger å kalle X-faktor. Det er litt sånn hvordan personligheten kommer gjennom ruta, som vi kaller det. Altså litt hvordan du liksom, ja, får personligheten ut til folk. Det er også veldig viktig. Okay, da er det på tide å få dommen. Vær så god. Legg til det at det er jo spennende, fordi at alle dere fire er jo på en måte medievant på litt forskjellige måter, sånn at det var jo tydelig at vi hadde med folk som på en måte har vært i media før, men denne gangen litt sånn annerledes. Jeg begynner med Thomas og Harald. Dere skårer bra på teknisk utførelse. Dere har gode kamerablikk, kontakt med linsa. Litt urolig i stolene, og så blir det jo vel mye latter og fjas. Men begge har X-faktoren inne. Sjarm og personlighet som kommer godt gjennom ruta. Talenter på programledelse. Eli og Carl I., dere har veldig gode kamerablikk og linsekontakt til tider, men så er dere litt stive i maska, litt alvorstynget. Carl, du er god i stående posisjon, og Eli, du er veldig varm og fin når du liksom smiler litt. Og begge kunne jo scoret litt høyere på X-faktor, men dere tar det veldig igjen på en troverdighet gjennom liksom livserfaring med den biten. Så vinnerne av senkveld-duellen er hårfint Eli og Carl I. Gratulerer. Nå har det kommet over. Nå får vi straff. Da blir det over.